Hallo folkens, mitt navn er Kim Wilén Verkso, og jeg sitter nå på kontoret til Nordic Screens. Jeg skal spille Call of Duty Advanced Warfare. Gameplay er ikke det beste, men jeg har spilt det veldig lite, så jeg håper det går bra for dere. Og med spillet så ser det ganske bra ut. Jeg liker stilen, at du kan hoppe høyt, som Titanfall-folka gjør. Men jeg tar feil nå, det er ikke. Og at grafikken er helt insane. Det ser ganske ordentlig ut, og jeg glemmer til å prøve de andre våpene. Og det blir ganske kult, rett og slett. Og angående fredag, lørdag og søndag, da er det Spillexpo. Og jeg, Joachim Alaccio og mange flere kommer til Spillexpo. Vi kommer til å ha en stand der, så du kan komme bort til Nordic Streams, stand, og prate med oss hvis du vil. Og gjerne ta følg Call of Duty på Snapchat. Og det er COD-A-Dobbelstreik. Kos dere med resten av gameplayet, for at jeg har ikke spilt så mange ganger, og det er litt uvant for meg. Vi ses på Spillexpo. Ha det, folkens! Friendly UAV above. Winning this fight. Warbird decloak sequence activated. Warbird assistance requested. Friendly assault drone in action. UAV is online. Remote turret ready for deployment. Evacuate the premises immediately.
book.